Og så har man havnet på Casa Nano. Jeg har foreløpig ikke bestilt noe mat. Men det har vi tenkt å gjøre. Vi skal ha... Delen forrett, tenkte vi. Det ble patatas eller reberon. Og så deler vel med en... Ja, først en hovedrett, og kanskje til og med at vi deler en etterpå. Vi får se etter hvert hvor mye mat vi har. Vi får se for plass til. Så der kommer Marcelino. Kommer nå Marcelino, vi blir nesten her på TV. Bare se på TV. På melding. Der er han. Ja, sjekker bartender der. Nei, det er kjekt å være på Casa Nano. Håper dere også har det kjekt i kveld.